Unnskyld. Ja. Jeg føler meg veldig svimmel. Svært svimmel. Ja. Når startet det? Nå. Akkurat nå. Ja. Sett deg ned. Jeg prøver. Ikke reis deg. Alt snurrer. Hei. Hei. Hva føler du? Svimmel. Bare svimmel. Og svak. Er du redd? Ja. Det er normalt. Hva om jeg faller? Du faller ikke. Hvordan vet du? Jeg er her. Ok. Se på meg. Jeg ser. Bra. Har du spist i dag? Nei. I går. Lite. Har du sovet? Nei. Hvorfor? Jobb. Jeg føler meg verre. Pust med meg. Jeg kan ikke. Ja, du kan. Jeg er redd. Jeg vet. Hei, Thomas. Hei. Hvordan føler du deg? Bedre, men redd. Det er forståelig. Du har lavt blodtrykk. Er det farlig? Nei. Hvorfor skjedde det? Lite mat. Lite søvn. Jeg presset meg selv. Mange gjør det. Jeg ville ikke stoppe. Kroppen stopper deg. Takk for hjelpen. Selvfølgelig. Jeg føler meg trygg nå. Det er viktig. Drikk vann. Jeg gjør det. Ta det rolig i dag. Det skal jeg. La oss lære viktige ord. Svimmel. Svimmel. Svekk, svak. Svekk, svak. Pust. Pust.
Redd. Redd. Føler meg bedre. Føler meg bedre. Sette seg ned. Sette seg ned. Ikke reis deg. Ikke reis deg. Lavt blodtrykk. Lavt blodtrykk. Ta det rolig. Ta det rolig. Jeg føler meg trygg. Jeg føler meg trygg. Svar nå på disse spørsmålene i kommentarfeltet. Hvorfor ble Thomas svimmel? Hva ber sykepleien Thomas om å gjøre når han får panikk? Hva lærer Thomas om kroppen sin på slutten?